En liten gutt var en liten morgengetten, og mora nektet ham frokost før han hadde gjort morgenpliktene sine. Da han bodde på gård, så han innbar at det er å hente egg og sørge for mat til gris og kyr. Han var passe sur da han først gikk ut i hønsehuset, hentet egg og sparket i ei høne i side. Han ga mat til grisen, var fortsatt sur og sparket i den. Det samme gjentok seg når han var inne hos kyrne. Når han satte seg til bords, så han at det sto en tallerken cornflakes der, uten melk. Han så fortørna på mora og utbrøt, «Hvor er speilegget og baconet mitt? Hvorfor har jeg ikke fått bacon på cornflakesen?» Mora svarte, «Jeg så nok at du sparket til høna, så derfor blir det ikke speilegg på deg. Det samme gjorde du med grisen, så derfor intet bacon. Og du sparket også kua, så derfor ingen melk.» Litt etter kom faren inn på kjøkkenet samtidig som en mus på over kjøkkengulvet. Faren langet ut musa på foten og fikk en solid spark. Gutten så lurt på mora og sa, «Skal du eller jeg fortelle ham det?»